I morgen så starter jobb- og utdanningsmessen her på Norges varemesse. Så hvis det er utvil om hvilken utdanning du skal velge, så kan det jo være verdt å ta turen. Og som dere ser så er det full rigging som pågår bak meg. For hva er det man kan oppleve her i morgen og fredag? Her kan komme og få full informasjon om alle typer utdanning, både fra Norge og utlandet. Så her er det høyskoler, universitet, bransjer, organisasjoner og utenlandske studietilbud. Riktig. Og når man skal velge utdanning, hva er det som er viktig å tenke på da? Det som er viktig er å samle mest mulig informasjon og bruke tid på prosessen. Det er jo viktig å ha full informasjon før du gjør et så viktig valg. Og her kan du få presentert bredden i det som finnes. Og du kan også snakke direkte med veldig mange forskjellige studieveiledere og kunnskapsrike folk da, på utdanningsfeltet. Hvem er det som kan komme og besøke denne messen? Er det kun skoleelever og folk som vurderer utdanning, eller? Her er det åpent for alle, men du kan si det er jo mest tilpasset for videregående skoleelever og yngre voksne og studenter, og også dem fra ungdomsskolen, spesielt avgangselever der. Men det er jo åpent for alle som er interessert i utdanning, men det er klart det er jo mest for unge folk. Hvilket program har dere for morgendagen og fredagen? Det er jo åpent mellom klokka 9 og frem til klokka 19, og da er det jo å besøke messa og gå og snakke med de forskjellige studieveilederne, samt at det er en del seminar da, som settes opp som går hver halvtime. Ja, kan du gå litt nærmere inn på disse seminarene? Hva slags seminar kan man besøke? Det er også det samme der, at det er litt bredde på det med forskjellige typer utdanninger da, som presenteres. Og når vi er tilbake, så skal vi få snakke med noen av de som skal ha stands her på Norges varemesse. And baby, we swore we couldn't do it. Baby, we swore we couldn't pull through it. But we did. Thomas Dybdahl inviterer til en akustisk intim konsert i Strømløs-serien på Rockefeller på torsdag. Baby, we swore we couldn't pull through it, but we did. Let me get this straight. Every day, people leave the house to come here and see Mickey Mouse, a disease-infested rodent who lives in walls. Donald's a duck who's never been seen anywhere wearing pants. That's obscene. And Goofy's a dog. He has likely been licking his balls. Rick Hall har fått fans over hele verden med sine absurde og ironiske krumspring. Onsdag kveld står han på scenen på Jessheim, mens han skal underholde i Bærum på torsdag. Torsdag er det stengt for barn etter klokka 7 på Teknisk museum. Men er du over 18 år, kan du kose deg med blant annet konserter, quiz, lydverksted og åpen bar. Ja, nå står jeg her sammen med Øyvind, og hva er det man kan få informasjon om når man kommer hit til din stand? Det er informasjon om det å gå på folkehøyskole. Vi representerer 78 folkehøyskoler i Norge og reiser rundt på alle utdanningsmessene. Riktig for oss å komme i kontakt med ungdom. Og da er det rett og slett om det store linjetilbudet vi har, som er bortimot 500 forskjellige linjer. Og de lurer på noen som har kommet inn på folkehøyskole, kommer til oss og spør om de har valgt det riktig eller denne type ting. Og så er det finansiering av å gå på folkehøyskole, som du da får stipend i lånekassa og lån i lånekassa, på samme måte som du gjør på høyere utdanning. Mm. Mm. Når man kommer på en folkehøyskole, noen har jo litt dette her med at de tror det er et slaraffenliv. Er det det et år, eller er det? Ja, det er det jo ikke. Det er faktisk ganske hard jobbing. Et eksempel er jo nå at på denne tungtvannsfilmen som gikk, Romerike folkehøyskole, som ikke er så langt unna her, så var det 13 av skuespillerne der hadde gått på Romerike folkehøyskole. Det skal jeg love deg, det er ikke slaraffenliv, for der er det hard jobbing for å kunne roller og sånn videre. Og så vi legger stor vekt på det praktiske, på det og faglige. Men vi ønsker også at du lærer ved å gjøre ting. At det er praktisk undervisning på folkehøyskole. Mm. Fortell litt mer om hvorfor man bør velge folkehøyskolen.
Ja, jeg tror faktisk, altså hvis man spør en som er ferdig med videregående, det har gått 13 år på skolen, så er veldig, mange av de veldig slitne, de er veldig stressa faktisk. Så Dagens Næringsliv hadde nå en oppslag hvor de 70% av de som er ferdig med videregående, de gjør noe annet etter videregående. Det kan være å forbedre karakterer, det kan være å ta det som noen kalte et badestudie, altså, eller reise. Folkeskole er da noe som mange får prøve ut, en ting som de... Er det dette jeg skal begynne å jobbe med, eller kanskje vi gjør noe helt annet? Altså, du går på teater, men så studerer du jus etterpå. Altså, det er veldig mange som gjør den type ting også. Så hvis du har lyst til å få mer informasjon om folkehøyskoler eller andre studieretninger, så må du komme til Norges varemesse i morgen torsdag og fredag.